Jeg står her med en bunke bøker, og da står det Nina Lykke øverst der, så står det nei og åter nei. Og så står det Nina Lykke der, så står det nei, nei, og jeg sa nei. Og så står det Nina Lykke der, og så står det ja, vjæle, kerran, ei. Det er finsk. Og så, nå. I mil veses nå. Er ikke lesbe, ikke spanjolene? Ikke det ordet der. Nei, det er spansk. Og så er det den tyske, de har ikke oversatt nei og etter nei. De sier auf Rohr in mittleren jaren. Stilig. Og så den koreanske her. Nei, den tør jeg ikke prøve meg på. Ok. Men i hvert fall nei og atter nei på norsk, Nina. Den er da verdsatt og lest av opp til flere språk, uavhengig av norsk språk. Ja. Du skrev jo denne fortellingen antagelig helt frivillig. Ja, ja. Eller var den framtvunget av at noen måtte på en måte vises fram som er på en måte dagens trekantkonflikt eller et eller annet? Altså. Ja. Nei, det er en veldig sånn standard trekantdrama som utvikler seg litt mer utradisjonelt. Da. Mm. Særlig for Ingrid Stell, som står her. Altså, når jeg las den første gang, så tenkte jeg, ja, alt du skriver er sant. Jeg har vært borte i noe av det selv. Liksom bare, ja, ja, det men du har liksom tweaket det til, du har liksom bare gønnet på. Sånn at denne, jeg synes ikke jeg har tweaket eller gønnet eller noen ting. Altså, i forhold til, det er min leseopplevelse, ja, det må ja, du anerkjenne, okay. Ikke sant? Men du tar jo tidsånda veldig på kornet, da. Det er responsen, er det ikke? Jo. Det er jo her og nå, dette her. Ja. Ja. Og så kom full spredning. Og så er du i gang med en ny bok. Ja, den skal hete Vi er ikke her for å ha det morsomt. Ja, sant. Altså, det jeg ville veldig bare ha den reaksjonen. Altså, de titlene forteller jo veldig mye da, antagelig. Ja. Ja. Har du på noe tidspunkt tenkt at når du skrev den her nei og atter nei, at det her hadde gjort seg som teater? Nei, for da ville jeg jo blitt helt lammet. Altså, hvis jeg hadde visst at full spredning skulle på Nasjonal på hovedscenen, så ville jeg ikke greide å skrive den ferdig i det hele tatt. Nei. For da ville jeg jo bli så nervøs, så ville jeg begynt å tenke teater og sånn, og da, det funker jo ikke. Nei. Så jeg må være helt fri. Men altså, det er jo helt fantastisk at det blir teater. Det synes jeg jo. Ja, for det teatret gjør jo, det er jo ikke boka, men det er jo boka også. Ja. Men det er teater. Og hvem er det vi møter i Neiateren her? Et lite resumé, sånn. Ja. Vi møter Ingrid og Jan, som er noen og 50, som har vært gift i 25 år, har to sønner som fortsatt bor hjemme, selv om de er 19 og 21 når boka begynner, tror jeg. De bor i Solveien på Nordstrand. Jan får opprykk som avdelingsdirektør, fordi flere dør foran ham på søknadslinja, eller lista. Så han blir omtrent plassert inn i en stilling som han egentlig ikke har forutsetninger for å takle, men så vokser han seg inn i den, og får blant annet draget på damene. Det har han ikke hatt før, så han takler ikke det så veldig bra. Og blir, ja, det er et utroskapsforhold til Hanne, som er 15 år yngre enn han, og kollega i departementet. Og så er det, altså alle får hvert sitt kapittel da. Mm. Liksom tredje hver kapittel handler om hver av dem. Ja, og det skjer jo også her at det er på en måte tre. Det er samme story, på en måte, men sett fra tre ulike. Ja. Og Anders spiller Jan, og du får en oppgave av å på en måte gestalte mann 50 pluss, ja, med sans for yngre kvinner. Ja. Ja, har du gjort noe research? Du stilte meg det spørsmålet på prøven her i sted, litt grann, og det egner seg ikke på skjermen. Nei. Nei, men altså, det er jo en veldig spennende karakter. Da. Han prøver jo ut livet. Ja, ja. Men jeg mener jo at altså, boken er jo veldig normal. Ja. Det er jo, det er jo ikke så. Den er ustyrtelig morsom. Og ikke så trist som jeg, noen sier at den er. Les den flere ganger, så blir den tristere og tristere. Ja, ja. Men du spurte Nina om hun tenkte teater. Og jeg må bare si at dette er første gangen jeg er på Riksteaterturné siden 1974. Ja. Og grunnen til at jeg står her og sa ja til det, var jo boka. Jeg leste boka, og da var det ikke noe å lure på. Jeg måtte si ja. Herlig. Ja. Det er bra, 1974, da var du 11, da. Mm. Mm. Den forestillingen så du, Ingun? Mm. Den så jeg. Da var jeg da var på Steinkjær Kino. Ja, da var du 6. Jeg var 6 år.
og drømte meg bort. Fantastisk. Ja, ikke sant? Ja. Det var, men var det den første teatergreia? Ja, det var det. Da var det Anders. Det var sjelsettende, det. Tommy. Ja. Jeg vet ikke om jeg husker deg helt, Anders. Men... Nei, nei. Men jeg overhørte en samtale mellom dere, eller Nina sa, åh, jeg er så glad for at det ble deg, Ingunn, som skulle gjøre Ingrid, som er kanskje helten da, i fortellingen, eller? Ja, er hun det? Ja, det er jo flere hoved, eller, hovedroller her, men altså, Ingrid er drømmerollen min, da. Ikke sant? Mm. Det er en dame som opplever en total krise, og er ganske crazy, synes jeg da. Mister kontrollen, drit i andre og alle, og flytter inn i bilen, for der søver godt, hun søver 8-9 timer. Så det bare bestemmer seg for, og så færa til spanske kysten. Og jeg har også opplevd krise i livet mitt, men jeg har bare flyttet til Trøndelag, så det er ikke så... Og flaks da, at i og med at det, du har også bakgrunn fra Trøndelag, ish. Ja, jeg er etnisk trønder. Etnisk trønder, det er jeg også. Så vokste på målet. Men vi da, for å feire akkurat det, så har vi da turnépremiere i Stjørdal. Ja. 21. februar neste år. Gleder meg. Dette blir et nei og atter nei, som er norskt. Maren Bjørseth har regi på det her. Hun har bevist før, og trenger ikke å bevise mer. Men her blir det gøy.